Hei og velkommen til yoga. Dette dag 6 av vår 7-dagerutfordring, eller 7-day challenge. Og om du elev på skolen jeg jobber på, eller om du bare med uansett på YouTube, så heter jeg fortsatt Charlotte Fladvad, og jeg yogainstruktør, i tillegg til å være rådgiver på en videregående skole i Oslo. I dag så skal vi gjøre noen ekstra utfordringer, så dere kan bare se frem til det i dagens lille korte yogaøkt på 15 minutter. Og alle de andre filmene finner du på YouTube-kanalen. Søk på Charlotte Fladvad og kommenter, abonner, lik og del. Vi setter i gang. Sett deg godt til rette på baken din. Kjenn hvordan sitteknutene roter ned i gulvet. Så setter vi hendene på knærne, ruller skuldrene ned i ryggen, plasserer hodet på toppen av ryggsøylen. Og så er du velkommen til å lukke dine øyne, og vi skal lande på matten. Og kanskje legger du merke til hvordan kroppen din møter underlaget. Muligens legger du en hånd ved siden av deg på gulvet for å kjenne at du sitter her og nå, på matten eller gulvet. Og når du sitter her, så kan du minne deg selv på at alt det som har vært, det kan du nå la ligge. Og alt det som kommer, kan vente. Alt som har vært, kan ligge. Og alt som kommer, kan vente. Så retter vi fokus mot pusten vår. La hvert andedrett bli litt dypere, slik at magen utvides på innpust og faller tilbake på plass på utpust. Mage, midje, rygg utvides på innpust og faller tilbake på plass på utpust. Vi trekker noen dype åndedrett inn og ut gjennom nesen. Og så kan du få lov til å åpne øynene, trekke skuldrene høyt opp til ørene, puste inn og sukke dem ned. Og igjen puste inn. Og sukk de ned. Så puster vi inn, strekker armene opp. Og puster ut, strekker vi til siden. Puster inn, kommer opp. Og til andre siden. Og vi gjør det igjen. Puster inn og kommer opp. Strekk deg til siden. Sitt på begge sittbeina. Puster inn. Og til siden. Så puster vi inn, kommer opp igjen, setter hånden på motsatt kne, andre hånden bak oss og roterer i ryggen. Puster ut, puster inn og forlenger, og puster ut og roterer. Og motsatt side, puster inn, forlenger, og puster ut og roterer. Og hvis nakken din synes det er greit, så ser du bakover den bakre skulderen. Og vi kommer frem i midten, kommer opp på alle fire, står i bordet. Vi skal gjøre tigeren, så vi puster inn, strekker beinet rett bakover, og gjerne armen, motsatt arm fremover, hvis du ønsker det. Står på begge, både kne og hånd, presser hånden og kne ned til gulvet, forlenger fra fingerspissene og ut gjennom hælen. Og puster. Og et innpust til, og kommer ned. Så gjør vi det samme på motsatt side, puster inn, strekker beinet rett bakover, hælen rett bak, armen fremover, og puster. Inn og ut,
gjennom nesen. Puste inn og forlenger. Og puste ut og suger inn i magen. Og vi kommer ned. Vi er katt og ku. Så vi puster inn, sveier ryggen i ku, presser skuldrene ned, skulderbladene sammen, ser opp. Og puster ut og krummer ryggen. Presser ryggen ut oppover. Puster inn. Og puster ut. Og du kan følge ditt eget tempo. Med langsomme, bevisste bevegelser. Vi stopper i midten. Vi skal gjøre noe som heter valpen, så vi krabber fremover med armene. Og her kan du velge å bli på albuene hvis du ønsker, eller krabbe litt lenger frem. Sette haken eller pannen ned i gulvet, eller haken. Rulle skuldrene ned i ryggen og hvile. Baken fortsatt opp mot taket. Sånn at du får en bakoverbøyning i ryggen. Og her puster vi. Inn og ut gjennom nesen. Puster inn der hvor det kanskje kjennes uvant og ubehagelig. Og puster ut og ser om vi kan finne litt mer hvile, selv når det er litt krevende. Setter hendene ned i gulvet, krabber opp igjen. Og vi skal gjøre noe som heter, jeg kaller for en smygende slange. Vi starter bak i barnet. Sett deg bak på hælene, knærne gjerne litt ut til siden for å få plass til magen. Og pannen gjerne ned i gulvet. Eller på armene. Herfra så smyger vi frem mellom hendene. Hele veien frem. Og kommer opp i en liten kobra. Litt opp i ryggen. Skuldrene ned i ryggen. Og smyger tilbake. Puster inn og kommer frem. Og puster ut tilbake. Pust inn frem. Og puster ut. Og vi gjør det to ganger til. Kom opp litt i ryggen. Pust ut tilbake. Og siste gangen nå. Og tilbake. Og vi blir liggende en liten stund i barnet. Gjerne med armene under pannen hvis du ønsker det. Og puster. Og kanskje legger du merke til igjen hvordan magen utvider seg når du puster inn. Og synker tilbake på plass. Når du puster ut, kanskje kjenner du hvordan kroppen hviler mot gulvet. Legger knær, hender og armer som møter underlaget. Setter vi hendene i gulvet, kommer opp på alle fire, trekker tærne under oss. Opp med knærne, svevende bord. Vi puster litt. Suger inn i magen, vipper halebeinet litt under oss. Og vi skal snart inn i hunden som ser ned, så vi trekker et siste innpust. Og på utpust inn i hunden som ser ned. Sitte
Beina opp mot taket, vipper hoftene, bøyer I knærne, tråkker kanskje litt fra side til side. Tråkker ut, strekker litt ut I hunden. Stanner I midten, bøyer I knærne, puster inn, forlenger ryggen. Og puster ut, la skuldrene falle ned I ryggen. Og kanskje forlenger du litt over kneleddet. Trekker opp over kneskålene og lar hælene senke og synke ned mot gulvet. Vi lar de synke, hælene søke mot gulvet, men du trenger ikke å stå på hælene. Knærne kan gjerne fortsatt være bøyde. Og fortsett å puste. Så kommer vi ned, står I bordet, og nå skal vi gjøre noe som jeg synes morsomt, og det en øvelse som heter klovnen. Og hvis du ikke har gjort den før, så gjør den litt forsiktig. Hent gjerne en pute, trykk på pause. Vi skal stå litt på hodet. Det et forstadie til å stå på hodet. Vi setter begge hendene ned I matten, og så lager vi en trekant. Toppen av hodet og hendene, vi gjør lager en trekant. Herfra kommer vi opp på tærne, tråkker litt fremover. Plasserer knærne på overarmene på triceps. Her kan du velge å bli stående, eller kanskje løfter du føttene opp I det som heter klovnen. Fortsetter å puste. Står på toppen av hodet. Skuldrene ned I ryggen. Vekt på både hodet og hender. Og vi puster. Inn og ut gjennom nesen. Kommer ned med føttene hvis du hadde de opp. Og legger deg tilbake I barnets stilling. Finn det hvile igjen. Puster inn og ut noen ganger. Reiser vi oss opp igjen. Vi skal prøve klovnen en gang til. Og pass på så ikke du snur hodet og kikker på meg mens du gjør det, men kikk gjerne først. Og eventuelt så kan du trykke på pause hvis du ønsker å prøve det litt mer. Sett toppen av hodet ned I gulvet. Lager en trekant med hender og hodet. Kommer opp på tærne. Og hvis du ønsker, setter knærne på overarmene, triceps. Og kanskje løfter du føttene. Står på både toppen av hodet og hendene. Skuldrene ned I ryggen. Og puster. Inn og ut gjennom nesen. Og selvsagt, hvis du har problemer med nakke, så skal du ikke prøve dette. Og vi setter ned føttene, ruller bakover, legger oss på ny I barnet. Trekker pusten her noen ganger. Og uavhengig av hvilken versjon av klovnen du gjorde, så kan du få lov til å legge merke til hvordan det kjennes ut etter at du har gjort stillingen. Legge merke til hvordan det kjennes ut I kroppen. Setter vi hendene ned I gulvet, kommer opp på alle fire. Setter oss på baken. Plasserer føttene, beina fremover. Retter opp I ryggen, beholder gjerne et lite bøy eller stort bøy I knærne. Puster inn, ruller skuldrene ned og bak. Og puster ut, feller oss fremover. Puster inn og forlenger. Og puster ut.
Og se her om du kan se og prøve å forlenge ryggen mer enn å sitte og krumme den. Forlenge ryggen langs med beina. Puste inn og puste ut og se om du kan gi litt slipp. Kjenne strekk over ryggen og kanskje baksiden av lår. Og vi slipper tak om føttene og ruller forsiktig ned. Kommer hele veien ned langs gulvet. Legger oss på rygg, trekker knærne inn mot magen. La hele ryggen hvile mot gulvet. Gir oss selv en god klem. Puster. Kjenner magen som utvider seg på innpust. Og synker sammen på utpust. Og så slipper vi tak om knærne og legger oss i hvilestilling. Shavasana. Beina litt mer enn hoftebredde fra hverandre. Armene langs med siden av kroppen. Trekker haken litt inn mot brystet. Og du er velkommen til å lukke øynene dine. Legge merke til kroppen som hviler mot gulvet. La pusten bevege seg naturlig inn og ut gjennom kroppen. Og kanskje kan du her forestille deg hvordan kroppen tungt synker nedover på hvert utpust. Puster inn og puster ut, og kroppen blir tung. Og vi ligger her en liten stund i hvile. Og du er velkommen til å bli i hvile så lenge du ønsker. Hvis du ønsker å avslutte, så kan du forsiktig begynne å bevege på fingrer og tær. Hender og føtter. Og kanskje puster du inn og strekker deg langs gulvet. Trekker knærne inn mot magen. Muligens vugger du litt fra side til side. Gi deg selv en liten ryggmassasje. Ruller over til siden og kommer opp i en sittende stilling. Og her puster vi inn, strekker armene opp. Puster ut, lar de møtes foran hjertet. Og fra mitt hjerte til ditt hjerte. Tusen takk for at du gjorde yoga med meg i dag. Følg med på kanalen her. Abonner, kommenter og lik. Og så håper jeg vi ses igjen i morgen.